Vi møttes da Britt Lien var innlagt der jeg jobbet som sykepleier. Britt Lien var tyfs, og da tok jeg ekstra godt vare på deg. Ja, da var han veldig snill om deg sånn. Du likte veldig godt når jeg puset deg på armen, og da bestemte jeg meg for at jeg aldri skulle slutte å puse med deg. Ja, men når du gjør det hele tiden, så blir det veldig irriterende. Treng ikke å gjøre det hele tiden. Det som kan være en løsning, er at jeg puset litt ved siden av på sofaen, slik at hun kan si fra at hun ser at pusearmen er tilgjengelig hvis hun skulle savne pusen.